Det er bare... Nå har du gått feil, vet du. Asylmottaket, det er på den andre siden av byen. Veldig morsomt. Hva er det du har drivet med her? Nei, du, altså, hele pausen er ødelagt. Hva er det du har fyrt med her? Jeg ble så jærsla kald etter å ha dusjet med alle klærne på i går. Og så fant jeg ikke noe ved, så da ble jeg nødt til å fyre opp med den nye silkedressen din, vet du. Hva er det du sier for noe? Hva fyrte du opp med, sa du? Nei, men slapp av nå, Julius. Den dressen din, den var så dynka i sprit etter julebordet ditt at den eksploderte da jeg tente på. Hei! Jeg er den nye naboen. Men jøsse navnet, Børre. Det står jo Julius på ordentlig.